Ja. Då var det amerikanerna som drev det. Ja. Och så förstår du, så skulle vi lägga med posten, förstår du? Ja. Vi såg på, alltså William D. Munro då med Kaja här. Ja. Och så hade vi skrivit brev och vi låg här, vi kom, vi hade inte motor den gången. Ja. Vi bara rökte sig. Och så ville vi landa och leverera posten och så mötte vi en man på kaja här, ja. Vi gör nu snart till här i fjärra. Och han tog upp revolven och så spår han vad vi ville. Ja, så sa vi det att vi skulle landa post och sen ge hjälp till Norge. Och det där var ju 1909 där. Då ja. Mm-hmm. Och så sa han det att när vi hade levererat posten så måtte vi bara gå ombord igen. Vi fick inte gå och se oss om. Varför det? Ja. Så ja, vi var bara och levererade posten och så rådde vi ombord igen. Mm. Ja, vi hade ju inte något mer att göra. Det var rart för det. Ja, det var nog så märkligt för det. Ja. De hade inte lov att ta med brännvin upp den gången. Och gevär. Ja. För att de hade så många nationaliteter som arbetade här. Det var finländare, det var svenska, det var norrmän. Och så var det sådana rallar vi kallade i Norge, sådana gruppararbetare som arbetade på forskjellige minefält. Runt i landet. Då kunde jag arbeta ved hvor han ville. Va? Altså, da kunne vi en enkelt menneske arbeide hvor den ville. Ja, ja, akkurat. Ja da. Så det var ikke noen spørsmål da, altså slik at det, som nu, at liksom er det var ikke noe. Det var jo en masse svensker som kom til Norge fra Sverige over grensen, som søkte seg arbeid i Norge, og det gjør som er motsatt igjen. Og Finland er alligevel, for det var jo dårlig omarbeid i alle land, i den tiden. Ja, ja. Ja, for det at de var her. Och så blev det så att de var mycket i krangel också, så att hvis de fick brännvin så blev det alltid krangel som man går ner. Mm. De var för brännvin. Och geväret var de rädd för det i tillfället, för det var inte doktor så gott om mat som nu det. Ja. Så det var dålig mat. Lite och dålig mat. Nej. Inte någon pålägger. Ja, men en fångsman måtte nu ha gevär eller sånt. Ja, de hade gevär. Ja. De kunde bruka så mycket, men arbetarna fick inte lov att ha det. Åh, sånt var det, ja. De kunde ju gott finna på att dräpa han som var chef här och ledare för arbetarna här. Ja. Så det var länge för att det blev. Det var det begynner sådana stora norska tider och det. Ja. Att de inte hade det lov att ha för det första tiden. Ja, ja. De fick inte lov att ta gevär för det. Ja. Det blir alltid lite krangel och sånt med det. Mm-hmm. Så de har ju mycket, ändå den dag idag, så att det blir slåssning om forskjellige ting som inte... Ja. Är det damer och sådana ting som... Ja, så det blir ju idé om. Ja, så det vet inte jag för att han tar en flaska eller en tallark eller något och smäcker ihop på kvällen. Ja, ja, ja. Ja, så det vet jag, men det är nu, så nu har du... Sysselen var en helst om det, og politi sa det. Det blir jo en helt annen måte som det var den gangen. Ja. Så var det en svenske her, forstår du, som var som formant for arbeidet. Og så hadde vi tre svenskene som var som en var botaniker, andre var som... Så de samlade för sig, så det är samlade för fossiler och allt möjligt. Och så var de på hemresa. Då hade de tält här borta, strax borta kaja här. Ja. Och så hade vi snackat med dem. Så hade de i spritspann, så det är naturell sprit. Ja. Och det hela Spanien hade de satt igen. De hade så mycket att dra på att de tog med sig. Och så sa de att vi kunde vilja ha den fri. Ja, så sa att vi hade ju bruk för det fri. Mm-hmm. Ja. Men så var det en svensk som hade då, och snäckade förvaren sa han med hela kompaniet. Och han sa det att han jagar snäckade förvaren med kompaniet.
Och då, först sa han det att har ni tagit en spanna på stranden? Ja, så sa det, har vi fått av det här svenskan som var. Ja, men det var sprit, sa han som var på spanna och sa spriten skulle jag ha. Ja, och du känner det att vi tar tog till den. Jag hade ju tagit spanna ombord då. Ja. Och att han fick ge ja, sig spanna. Sliten, för du har en av ditt förbud som var på, här på sällskapet, ja, ja. Som amerikaner. Mm. Och vi hörde inte hur mig till det, hon är nära ja. Nej då, och det ligger som är, när jag reste upp här som arbetare här, året efter, i 1910-11. Mm. Men vi fick inte nog i gummen som de halsen ska bränga in och ta oss. Nej. Nej. Så vi... Så vi hade ingenting på hela tiden då, men vi var här och svängde, så vi svängde vagnen på. Och så upp en annan rälsbana så gick ut, så vi la kjölen till kvart langs Stråsa, på 100 meter. Stråsa var en cirka 100 meter. Och det drev vi ut kolla, för det var första året när vi elektriskt lys här. Alltså 1910-11? Ja, 1910-11. Så hade jag två kalkyler. Och så hackade en gott av en meter under där så kalkan. Mm. Och då drev vi där och då vi skulle borra och skjuta ner kulan. Så hade vi en borr på 2 fot och en på 4 och en på 6. Så måste vi sätta vi upp det här. Det är maskinen som vi bara med, så vi betyder bara halvborg. Ja, ja. Men jag vet inte det med det att jag tog och liksom satte borren, eller det var cykeln som gick och fram. Men så tog jag så hade jag en håll längre ner så man kunde sätta den bara så man drog runt sånt. Ja, ja. Men då måste anpassa det att man fick så pass att det tog i konstruktionen, förstår du. Ja, ja. Men jag vet att både alla de 6 fot in på 10 minuter. Nej. Ja. Och så var det. Så var det en som sköt ner i helkolla. Och så var det inte sagt att han det var bara en och det var en 7-8 sån grej som han skulle måtte vara. Ja. Så det kunde hända att han måtte vänta i stund för att han kom. Och så kunde det hända att det var lite om 2 vagnar också. Mm. Och hver vagn som vi tog ut, den vägde 750 kilo. 750? Ja. Och 40 sådana vagnar kunde vi greja att ta ut på 9 timmar. Tomman. Det var mycket. Det var mycket. Det var mycket. Ja, ja. Så det var mycket. Men jag hade bara en skjorta på kroppen. Det var 6 grader i gruva. Nej. Ja, och så visste du att det var så lavt, det var bara 90 cm och sånt. Men vi behåller ryggen. Nej. Och så det här bettan som var igen uppe i hängen. Du rör ner i skogen. Nej. Ja. så det var inte nöje på mat. Det var hårde tider. Det var hårde tider den gången. Och så var det bara en stiger. Och han for runt alla städer. Och så hade han det enaste norska ord. Han var en engelsman på skottar. Så det enaste ord han hade lärt sig. Det var banjes. För det var alltid alldeles. Det är det första de lärde i utlandningen. Det var banjes. Ja. Så han också lärde det här. Så brukte han säga, när det var något att det gick för kärt, så det gick som det skulle. Då sa han, fytti fan. Fytti fan. Ja, det skulle bli samma som vi säger fy fan. Fytti fan. Ja, det var mycket mor. Ja, men det gick, vi tog mycket koll om det året. Ja, då. Det var en gammal stiger som inte så många år sedan är du. Men han var han bestiger här på att det stod norsk på toet. För så stod norsk i köfte här i 1916. Ja. Och sedan har de drivit. Det är det enaste sällskapet som har bott sig här. Alla nationer som har drivit. Ja. Här har ju varit svenska, här har varit engelska och här har ju varit amerikaner. Ja. Ja, amerikanerna är alltid så stor norska. Ja. För 7 miljoner. Då arbetade du först här som gruvarbetare. Ja. Och när du begynte du med fångst? Så begynte jag igen på fångst till den ungdomen.
med Daniel. Med onkel din? Ja. Och så, jag var ju med han från första namn. Men se att jag slutade här, det var på den, av den grunden att det hade konstruer förstår du. Så tänkte jag sån hos det och det. Då tänkte jag att det var för osynt för mig och det kunde, de skulle skada lungan. Ja, ja. Så jag hoppade det. Och, ja. Så begynte du med fangsten? Så begynte jag med fangsten och som är frisk och luftbestandig. Ja, ja. Och det har ju, bolusläkare har ju aldrig haft något plats. Sjukdom. Så jag fick ett sånt tillfälle, men ja. det där tillfället, det sa den på Rikshospitalet i Oslo. Att det har jag enten fått i Norge, eller så har jag fått det där i tida i krigen. Ja. Ja. Det var så förfärligt förkjult där borta. Ja. Det var också sånt rå luft, så jag var vant med. Ikke svalbart luft? Nej, ikke svalbart luft. Så därför så blev jag så våldsomt syk av det. Jag hade väl sin, jag tror det var någon 60 alltså, i stängning. Mm-hmm. Ja. Ja, så? Ja. 60? Ja. Någon av 60, tror jag var 64 eller 66. Nej. Ja. Ja. Så, jag var väldigt, väldigt dålig med det. Ja. Men det gick nog över så. Men jag hade alltid sån ut på våren och vintern. Kunde hända att jag fick sådana. Och det kändes att det måste komma till det att jag har anledes att det blir bronkit eller. Ja. Ja. Alltså, därför har jag hållit med det akkurat. Att jag var frisk utan natten. Ja, klart. Och det har ju alla varit. Så, ja. Som, vi hade en man från Tromsø som reste upp här. Han var som låg och samlade forskjellige fossiler runt alldeles dess och samlade i alla rusetomterna, alla ting som han kunde finna för att levera till Natos. Natos? Ja. Ja. Natos? Ja. Ja. Du kenner Natos? Nej, han man som var från Tromsø, han samlar för han Natos. Man är som sett fina tröska samlingar. Ja, så han var, inte var han akkurat, men han visste allt möjligt. Han var väldigt beläst. Han kunde spöra efter allt möjligt, både i Bibeln och allt möjligt. Men han stod sig på allt och han kunde en del latin och forskjellig, så han hade läst mycket. Mm-hmm. Och de kallade han för geologen från Akseløya. Geologen från Akseløya. Ja. Och han var i fönstret som uppdagade det att det var sån fiskungel, laxungel här, så det den här Alaska laxen här. Mm-hmm. Och han var uppe i älv uppe i Grönfjordalen, där hade han funnit något sånt. Mm. Han hörde det plaska där lite. Mm-hmm. Ja. Det var han som fanns första gången. Ja. Så han var en väldig, och han plagdes med astma. Ja, astma? Ja, så snart så han rest ifrån Norge, bara han inte såg Norge, så kom astmaren till bort. Om det var hans tanke på det, spisbäger och fisk, det måtte det vara. Ja, men här var han sa, han hade i 30 år, men här uppe här hade han det inte. Men så var det de planerna med en tid, och det blev, då skulle vi snacka om det här, det var så mycket tuberkulose i alla land, och däremellan så var i Norge och så mycket. Ja. Så hade de tänkt att bygga som en hospital på Bensund eller någon sätt. Ja. Var det tanken? Ja, det var tanken det. Men de fann det väl ut till slut att det blev för kallt och den ting. Så därför så uppgav han det. Mm-hmm. Och han hade ju också varit på övervintring och fortalte oss där jag reste upp här första gången. Ja. Ja, om förhållande. Ja. Man var ju ung den gången, så selvfølgelig. Ja, så följde jag mig nöje med kanske. Ja då. Nå begynte du for eksempel, altså på nordsiden, måtte du da bygge hyttene alt selv, eller var det noe? Nei, det var ingen hytte fra før. Og de russe hyttene? Det finnes to gamle russe buer, som finnes fra russe tida. Det er i Videbergen? Ja, i Videbergen. Den så vi også. Så dere det? Ja, den står enda. Ja. To stykker? Ja, to stykker, ja. Ja. Nå den ene hoved litt så nedfart, men den indre der, hvis dere var til en som var bygd til, bare dit til ja, på den indre der på Elftangen, ja. Der ser man de fundamenter fra russehyttene, og så er tilbygd noe. Ja, det var tilbygd i 1910. Og han som bygde den der, han ble der i 2 år. Ja. Och så byggde han 3 andra hytter av räktammer. Ja. Och så byggde de där. Och de byggde på Korspinn den gången. På Korspinn? Ja.
Alltså en tömmerhytta. Så var det sån ena sak ut. Sagverk eller någonting för att göra det fort. Och den hytta som stod i närheten för den ryska hytta, den byggde du? Ja. Nej, det hade han åt människan byggt. Ja, den är den kusten hytta det. Jag hade byggt en hytta där lite längre ut i bukta på Alvetangen. Det är nästan ändå brukbar. Va? Den är ändå brukbar. Ja, det var det jag menade. Bara glasen ut och... Ja. Det var det ja, det sa han i den, det kunde den vara. Och där var en ganska god om då. Ja. Bara rören var dålig. Ja, men den var ändå inre rören. Ja, väl. Var det inte så. Och du måste bygga det den gången. Så byggde jag det. Ja. Och så byggde jag då... Så byggde jag då i hyttan. Fartdalen heter det. Längre in alltså. Ja. Fartdalen? Ja. Mm. Och så har jag byggt en hytta på Korsbyn. På Korsbyn? Ja. Där, så jag byggt tre hytter där i Norge där. Videfjord. Vi tar ner där i Rusten. Mm-hmm. Så blev vi nötta vid det där i Rustenbogen som... Mm-hmm. Som... Ja, bara för det som smett in i tillfället. För att vi låg där det första. Ja. Vi brukade den gamla hytta. Och du känner det att hon var bara enkel borvägar, det byggdes förr i tiden också. Så hade vi näver utvecklat. Och så en tomspår eller tre kvartorspår. Ja. Vi hade för det var ju Bendy Johan kom för att bygga det här. Ja. Det skulle bli rimligt. Det skulle bli för dyrt. Och det var när vi låg där om natta. Mm-hmm. Så hade vi 20 kullgrader inne. Och så i nedkoja så rörde hundra på det taket blev islagt och så rann den över vägen och det blev en koja hon var för tom så blev det en sån ishåll för så la sig en koja så det var inte plats för mig så en man nej ja och vi hade när vi låg vintern så frös hodeputan fast i koja i oktober månad och vi fick inte lösa igen för i maj månad. Nej. Ja, men det var så. Och så ribbade under taket. Och hver gång om morgonen vi stod upp. Så dröpte det. Så måtte vi ta anraken på oss. Och så det var inte skulle bli våta. Nej. Ja. Och så måtte vi lägga över sån. Sån sejl ut över stanklärn. Eller så vi hade. Och nej, sånt. Det var nog våra tider. Ja. Så det var inte rara grejer. Nej. Och som natten så var det en cirka. Det är cirka 20 grader inne. Cirka 20 grader? Ja. 18 och 20. Det var nog inte så att det var temperaturen. Men du kände att vi blev ju leja det där. Därför blev det att jag byggde den hyttan där. Uh-huh. Länge bort. Ja, ja. Och det var ju bättre för det att... Både det att vi kunde få mer landet där också. Ja, ja. Lättare att... Och så var det så vanskeligt att vann där. Mm. Ja, det verkar vi nu också. Ja. Vi måtte... En gummibåten körte vi 10 minuter. För att få en kanna med vann. Vi har ingen sökt vann. Han var bort längre. Ja. I boken. Ja. Fartar. Ja. Så då sa du det. Därför var vi syntes inte så lång väg att hända vann. Att vi blev så lejade. Vi tog det så gott. För det kunde ju hänga att det kom drivande sig is ifrån isbrädan. Ja. Men du känner att det måste ju ett extra hövan till det där. Det var tillfälligt. Han måtte ju vara en rost eller något så högsta vind. Vi ville bara ett svärt lite sne. Det är så lång fjord. Ja. Inge bunn. Ja. Så är det inte så mycket sne att han går på skia hela vintern. Nej. Det är inte tal om. Han hade övervintrat vid det bara antar en... Ja, för 8-10 år. Istället ska det. Men han hade inte skia, annars han brukade gå över fjället från Mettatleffebrän och så kom helt ut till sig. Nej. Ja, also da drin war, in der Wippe ist so wenig Schnee, dass man den ganzen Winter durch nicht einmal Skifahren kann. Ach. Der Björn ist, der hat da drin 8-mal überwintert und er hat keine Ski gebraucht. Nicht einmal im Winter kann man Skifahren da drin. Weil der Fjord so lang ist, so wenig Schnee. Wie gesagt, so ja, also er wird so langt in so einer Fjord, ja. So wird er so tört. Ja. Und alles geht noch so kalt und so eine Ding. Man ut mit Tyskland, da blir mehr fuchtige Luft und da blir mehr Nebel. Ja. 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 Küste mehr Niederschläge sind und mehr feucht ist und innen ist ganz trocken. Ja. Ja. Du siehst die att det är sånt jämn i Norge också, det hänger det att det är långt i fjorden och långt upp i landet. Så kan det vara delvis lite snö.
Ja da. Mange plasser. Ja. Ja da. Så, og sånn som det her, og det ligger i bunnen av Woodbine, det blir, det er også noe som er ting. Ja. Det er også lite snø. Ja. Ja. I bunnen fra der oppe er det så rimelig snø. Mm. Ja. Og så, det, og så her, det kan være stor forskjell på her i Longyearbyen. Og så her er det ikke så mye. Men fra Barnsburg og ut i Grønfjord, det kan være voldsomme snø. Ja. Så det har hengt at der, at når isen har sjokket ned, altså det tøgnet tre ganger for en liter. Ja. Ja. Altså sjokket ned, så du vet, det går opp sånn vann på isen, og så trekk du gjerne ned, så du finner godt. Men han har jo, vet du, når han kommer så luft ned, forstår du, så tiner han allikevel like fort, nesten som det vanlige is, for at det er så varmere der i. At han sa at han kan jo bli veldig tjukk av det til å begynne med, men det smelter allikevel i under tiden, så det er en viss kulturader som går nedover, og så kjenner den varme kjøen fra bunnen opp, så det går det ganske fort på tiden. Ja, og så blir han ikke riktig sånn, når den faste isen som legger om høsten, så kan han, så det er så hårdt, og det han er sneden som går opp med vann i, det blir liksom løset av den sneden. Mm-hmm. Det blir ikke fullt sånn kompakt som det er vanlig. Ja. Og det første gangen jeg var vidtra i Grønfjord, da begynte frostet i den 16. september. Så tidlig? Så tidlig, var det den gang. Og nå er det sjelden at det kan snart at du kan gå, i fjor for eksempel. Så gikk vi over Tempelfjorden den 3. november. 3. november over Tempelfjorden? Ja. Ja. Men det vanlige, det har vært omkring 17. november. 17. november, det er vanlige. Ja, det er vanlige. Ja. Ja. Og det har også hendt at det har vært så lite frost at det har ikke lagt for inn i 12. februar. Nei. Ja, og det var åpen hele tiden. Ja. Jeg var med i vår vinter i Videberg fra 1922 til 1923. Og der la ikke isen inn til Kapetermann. Vi kommer ikke bli til Kapetermann før den 14. februar. Nei. Ja, så lite is var det. Så lite, ja. Ja, så det kan være veldig forskjellige frostforhold som kan være. Så det er enkelt år kan det være sånn og det andre år og sånn. Derfor så er været og fangsten, det har hengt mye av været. Ja. Ja. Og er det en annen ting som det er at det, hvis det er år som er mye rypa, så er det mye rev også. Ja. Derfor i år så var det mye rypa i Hornsund nå i år. Mm-hmm. Mm-hmm. Så de skutt i Hornsund 800 rypa. Og vi på vinteren så fikk vi mye så to innsats. Derfor var det så lite rev. Derfor? Ja, så alle reven han trekker der så ikke av det. På Grønland, der trekker reven etter lemann. Når lemann trekker, så trekker reven etter. Så det kan være enkelt ansatt som kan være fritt. Ja, og her er det sånn med rupa. Ja, og her er det sånn med rupa. Så derfor var det at du fikk så lite. Mm-hmm. Og den grunnen at det som gjør mye. Ja. Er det gode forholdet med mye rupa, så samler reven, det er det han lever av. Ja. Det er best, for det kan jo være havhest som når det blir mindre. Men i vinter, det var en sånn frostvinter, at det var ikke nesten tale om å se havhesten i fjellene. Nei. Hele vinteren. Vi så ikke havhest før etter fangstiden var slutt i april måned. Nei. Jevn frost hele vinter. Det er jevnlig frost vinter vi har hatt siden 1912. Nei. Ja. Hva er det? Ja. Sånn at det har vært sånn jevntemperatur. Ja, ja. Vi hadde jo hatt mange strenge vinter med det at det var mye is, men ikke den jevne temperaturen. Det kunne jo være vekslende seg. Det har jo hengt at han har vært 30 grader om kvelden og morgenen vært på 0 grader. Så stor veksling er det, kan det være. Og sånn forskjellig. Men det har vært svært jevnt kuld i vinter. Så det var svært hardt sånn. Mm-hmm. Så derfor så la isen langt nedover, helt ned til ned mot Bjørnøya. Og de hadde jo fått mye bjørn på Bjørnøya i vinter, ja. Så de ikke har fått for mange år.
Och Lina till hoppen, det var ju mindre björn mot i fjol. Ja. För det att de fick väl inte stort mer så det hade. Ja, okay. Ja. Och det kommer till det att när det blir för mycket is, så träcker han emot lyset och så sälen han träcker ju ut i kanten av, ja, av isen. Och där blir björn också, det är inte den tiden han då träcker tillbaka. Mm-hmm. Så har han ju så vitt område att det blir ju inte det som så det vanliga, visst är det lite. Därför fick han ju faktiskt i Hornsund, när han har någon som låg där. De fick på en vecka, fick han 32. Ja, och de hade 64 tillsammans. Så du visste sig det att talet var för ruiga i sig, de skulle ha fått mycket mer. Visst inte det har varit så stort område för björn och strepa. Ja. Ja. Så hade det varit ganska smal stripa, mm-hmm, med is langs kysten, så hade han kommit mer upp till landet. Ja. Men så han hade hållit sig mer ute i isen och följt med och så gått upp Bandsund och David. Han går ju mycket mer. Det här är isisorden, här är ju det minsta björnesräcket som är. Därför Bandsund är mycket bättre. Bandsund är bättre? Ja, mycket. Hvor fik du den utbytte med de 16.000 kroner? Hvor overvintrede du da? Ja, det var ikke. Ja, men hvor var det? Var det i... Da er jeg her i Sassen. I Sassen? Ja. Var det da, dengang i Sassen bedre fangstforhold? Ja, da hadde jo, det var vi hadde jo mye bedre fangstforhold fordi at da var det mer, og så var det mye mer blåre. Mer blåre? Ja. Ja, for det vi fikk, jeg hadde 100 og 11 der. Mhm. Alltså samman. Och det var det 49 blå. Men det var mycket blå det. Ja, ja mycket. Och den gången var då räven med betalt med uppe i 1050. 1050 kronor. Ja. Det, ja. Och du fick inte under 200 kronor för den vita. Ja. Och, men toppen prisen var alltså 325. Ja, fragen mal. Der war verkriegt. Wo der Blaufuchs und der Weißfuchs, ob die auf verschiedenen Gesteinen leben. Ob der Blaufuchs sich an die dunklere Gestein, also Schiefer, und dieser Weißfuchs sich an das hellere Gestein. Haben wir Levite am Reven, für Beispiel, holt es halt, für Beispiel, Blorev auf Mörkstein und Wittrev auf Lüsestein. Ja, das ist das. Ja, er det sånn? Ja, det er sånn. Ja. Det er hvor det er mørke fjell og følge langs kysten. Mm-hmm. Derimot vi trenger kan trekke inn over landet og sneden, for han er hvit. Mm-hmm. Så han kan dekke seg sånn. Men da er han også veldig hvor det er mørkt. Ja, så det er sånn det. Ja. Så for eksempel i Hvidebarn, det er mye mer blåre der enn her, for her har vært for mye fanget og ødelagt. Mm-hmm. Så därför var det de första som årvintrade i Vidarberg, de fick, så de hade, med någon av, ja, de hade i alla fall över mer blåräv än vita. Nej, det kan man nästan inte tro. Ja, så var det. Ja. Ja då, så blåräven har alltid varit i god pris, ifrån begynnelsen av. Ja. Den var betalt allerede i 1905 och 1906, 90 kronor för en blåräv. Men vi tror att var betalt från 15 till 500. Nej. Ja. Så fick jag försälja. Ja. Ja. Men däremot björn, den har hållit sig högt. Ja. Hela tiden. För den var betalt upp i 2 kronor i genomsnitt. I den tiden. Ja. För den bruktes mycket hemma i Norge i alla fall. Så bruktes den, som du vet, på släda. På släden? Ja, så var de lite framme på släden, så de hade träck över sig. Ja. Det är intressant. Det. Ja, så var det. Jag sa att det är immer gut im Preis gestanden, im Durchschnitt 200 kronor. Und besonders in Norwegen, denn die haben die Bärenpelze immer an den Schlitten, als Schlittenbegleiter. Ja. Så hvis det var en Mann, som hade 5-6 hästar, så måtte han också ha 6 björnskin. För att ha till... Ikke de vanlige, men sånne finere kjøringer eller sånt, at det blir i selskap og bryllup eller sånne ting. Ja, da måtte man også ha bjørnkjøring. Ja, da måtte man ha bjørnkjøring. Hvorfor tjenes til fangstmann? Ja, så det er noe så interessant, fordi
Ja, vite som det säger. Ja, klart. Det är alltid vite. Ja, ja, klart. Ja, ja. Så det är ganska rart. Ja. Så var det. Därför så har vi prisen genomgående god. Ja. Och nu är det så det att nu börjar nu kanske det bästa det. Så kan han bli fredag helt, men det borde vi inte göra till att ödelägga hela söndagen. Ja. För det har hängt. Jag har hängt att den, en björn förstår det, som hade räckat den. Han hade nästan gått. Mm. På natta. Och så trätte jag sporet med gåsöja. Ja. Och jag räckte att han heller, det var nu en tid att snön kastade honom i första april. Ja. Och så räckte jag heller till Billefjorden in. Nej. Och han hade dräpt på tillbundan av Lundstedt Brännars och där han gått i Allåsbergen i Billefjorden. Och så, där hade han gått upp på den och då hade han dräpt 16 stycken. Nej. 16 stycken vill inte. Han har sugit det, bär blodet av. Alltså, ja. Hodet det var akkurat sånt som han blir tått att det går ut. Så det blir ett par. Ja. Ja, då har han sugit bär blodet av. Nej. Och så har han förlatt. Nej, och inte spist upp. Inte spist upp. Nej. Och det hänger mycket nu ändå den dag i dag. Han bär råfångar. Det hänger han, han går långt till iskanten. Jag har sett det här gått och funnit sånt. Mm. Jag stod så i satsen i kikring. Så såg jag en björn. Han var väl omtänt i tvärs av vindöjden och så mitt på tältfjället i iskanten. Så tänkte jag det att nu ska jag nu se hur han tar det. Så tänkte jag att han, nu ska vi gå över till Björnehamn. Men så hade det varit en lös is och längre ut med mycket mer snack på. En massvis av snack. Där tog han ut på. Men så hade han dräft alltså längs iskanten där han har gått. Och så hade han bara hoppat på honom, han såg han i vannet. Och det björn han tog ett. Så han tog ett och så han får tag i han. Och så han bara drev upp iskanten och så han spist bara ett litet håll. Hon tänkte sånt. Nej. Lite han. Och så han förlatt. Och så har han som... Så bara för söndagsmord, kanske. Ja, ja, yeah. Ja, ja. Så det går ut en väldigt förfärlig tak för självbestandet där. Ja, ja. Så det tror vi. Men nu vill ju många som vill ha en fredag, men på Nord-Norge menar de det att, i Tromsø alltså, jag menar det att han borde inte fredes. Av den grunden att han gör så stor förvandring i självbestandet. Och det är sant. Mm. Ja. Ja, så det säger hon att det är det. Sind die Bestrebungen im Gange, den ganz zu schützen, also ganz herrlich. Und in Tromsø, überhaupt in Nordnorwegen, ist man dagegen und er weil der Bär den Seehundbestand ganz und gar dezimiert. Er hat da Geschichten erzählt, wie jetzt in Sassen drin. Der Bär ist auf den Seehund losgegangen, der saugt nur das Blut aus und frisst kein Fleisch. Ja, ja, ja. Nur einmal, ist er nur ein ganz kleines Stück. Ja. Also, vor Winter liegen und eine Liete am Vortrag. Så han en stor snart, han är ju ganska stor. Mm. Så att det är ju allmänligen en säl, som man kan allmänligen säl i söster. Och då spiser han allt. Då spiser han allt? Ja, ja. Det är inte att han funnit en liten knok kanske, ett ben så. Nej. Ja, det är allt, men i allmänlighet så han spiser. Så har jag också funnit han, med det att han har ligget, att han har inte spist upp allt. Han har spist det omtrent lite, bara det. En halvpart på fjell. Og så han grovet over. Forstår du? Grovet over? Ja, grovet over. Og så han ordnet det slik at det var ikke en blodflekk å se. Og så han, for du vet at hvis det er de våren sånn i april måned, så er det en masse måse. Så han går opp i en iskoss og lagt seg. Der lå han, da vi kom. Og så så vi, møtte vi, så spole, det var inn på Storsjord. Så vi det at han hadde hade varit och grovet där. Och då skönte vi att han var i närheten. Och så vet vi att så reser han sig på tog. Han skulle säga att vi kommer till hans med husband. Så skulle han säga vad det här var för något. Jag var kona. Hon var med. Och så skötte han. Det var väl cirka 80 meter. Jag träffade han, han stod med bröstet akkurat emot mig, så jag sköt han i hjärtat. Och han hoppade minst 6 meter. Men då så, han var så med, så du hej vid allmänning som lörvälje som ett stött och papper på fisk. Det var så flack var han. Nej. Och det var helt färdigt. Men så för att han grovde ner det här snällen. Det var för att han skulle ha det stilt och sova.
at ikke mosen skulle komme først der. Ja, hvis mosen så det alt dette blodet, så forstår du, så folk at han ikke sover og legger fred. Ja, tenk da at han skulle ikke gjemme seg, at han hadde fredelig. Nei, det visste jeg ikke. Ja, det gjorde jeg ikke. Ja, det kan jeg tro. Det var han lurt. Ja, det var han lurt, ja. Det var han mange. Ja. Mm. Men det kan hende det at han, at det er smått om mat for han. Det har hendt for eksempel på Gråhuken der oppe, under det fjellet der. Mm-hmm. Det blir en sånn rabert der, så spiser han gress. Nå til lite mat. Nei, da spiser han gress? Ja, da spiser gress. Da spiser han mye. Og fuggen og havhelsen. Han kan sitte i fjellet og slå etter havhelsen. Sitter han, sitter på to. Så havhelsen ser han seile sånn. Ja. Så han kan komme så ned at han kan faktisk ta flere stykker. Jeg er fuggen, det har jeg brukt også. Det har jeg, hvis jeg har lite spekter, jeg har brukt e-fugel til de svenske utdannet. Nei. Ja da, det har jeg fått bjørn på. Så han, det kan være sånn dum mat for han også. Ja, ja. Men som sagt, han tar han en ufest med det at han drept seg og ødelegger så mye. Ja, ja, ja. Ja, da. Så det er en helt tatt. Mm. For det er i selve tatt. Hva synes du sånn, Bjørn? Ob der Bär auch an die Sturenkoppen ging und warum die Sturenkoppen liegen blieben, während die Seehunde so scheu sind. Haben wir bitte am Björn aus der Gruppe Sturenkoppe? Oh ja, da. Der fährt ja, oh, der hängt ja mal, aber der hängt wahnsinnig. Han kan svømme i vannet for å ta han, men Sturkoppen, han legger seg alltid på sånne plasser, at han har mer enn vei for å hoppe på vannet. Ja. Jeg sa at Sturkoppen legger seg immer an sånne plass, hvor wo es immer Möglichkeit hat, ins Wasser zu gehen. Wir haben die Leute auch so gekauft, Sturkoppen blieb liegen, das bei uns nochmal und gehen, nicht so selten hoppen, tidligere Wand in Sturkoppen, und da wird da auch so neu um die. Ja, genau. Sturkoppen blieb liegen, das bei uns kannten, ja. Wir kommen halt nicht, und dann wenden so lange, till den gehen Wand, ja. Und selten hoppen wir tidligere. Ja, det kann auch her, und særlich, hvis du har Motor. Så den lyden, den kan du, altså, det er ikke lovlig grunn å gjøre det, verken å skyte det, for den ligger lenger etter motoren, så lenge det er motoren durer, så vil den også ha sånn lyd, så han blir så like. Derfor kan han komme der. Deremot snarren, han er ikke sånn, han er mer sky. Faktisk er storkommen venner i alminnelighet, så du kan jo komme nok vel på en, ja, du kan sette han fast med harpun, hvis han ikke sier du faktisk harpun. Så det har hendt, jeg har vært på en, ja, før en 5 meter. Nei. Jeg hadde hendt, kan du ro han så nær, så du har en hvitmalt båt. Ja. Så kan du ro han så nær, så du vil, og du brukte i førre tida, da malte man båten hvit, og da malte man årene hvit. Og så var det bare en mann, han hamna så regel så nær som mulig. Når han la hodet ned, så rodde man fram. Og så når han sov, så måtte man holde stilt. Enten måtte man holde årene så stille at det ikke drøp vann av dem. Det måtte være så nært at han ikke sov, at det bare hadde droppet. Ja. Ja, så derfor er en klar vel båt. Det er bedre for det at en sånn som vi klinker båt, vi kaller det. Så jeg satte vekk hvor han legger på den. Så det blir alltid sånn med et slag i vannet, så det liter han vindgråer. Så du hører det. Ja, en sånn bås som er klarbygd, du kan gå mer sikt frem gjennom veien. Ja, og sånn er det, ja. Og nå er med Storkalven, den er det faktisk ikke så mye av nå, for det er noe skutt nå i de siste tida, men det begynner å bli mer. Jeg hørte nå at de hadde sett Valeros helt ut med norsk øyne igjen. Ja. Ja, så han begynner å komme tilbake, for han er rundt av flere. Ja, ja. Og så for eksempel Bjørn. Han spiser gress selv om sommeren, og på øya der hvor det er nå, for eksempel i Hinnoppenstred og sånne plasser. Det har jo vært med at han har gått og spiser han ikke til egg, og erfugel spiser han. Ja. Ja da. Ja da. Ja, for det at vi hadde to bjørner som ble igjen inn i Vodbaien. Vi så dem på isen i mai måned, eller i juni. Og de ble der helt til høsten. Og holdt seg under isbreen. Og så fanget de snadd og så var på øynene og spiste egg og slå ihjel i og alt sånt da. Så levde han av det helt til da i om høsten isen kom tilbake igjen.
For det at vi, de parer seg, du vet, vi var et par, det her. Og de holdt seg, så til 12. september, så var de og stod ut vinduet på stasjonsøya der oppe, ja. I Liftefjorden. Ja. Og så sømte han over, og så kom han til Musanna, til den hytta han hadde der. Der hadde han en reiselpose i køya. Og så hadde han kjent, enten han hadde kjent lukta det eller ikke, men han hadde nye hånd, det var to bordbagger og pakk. Og så hadde han nye hånd der, så han spiste opp reiselpose. Og så hadde han gått ut vinduet. Og det visste seg til hårene. Ja, det kunne vi. På spiken som han har revet. Ja. Ja. Og så har det hoa. Hun har gått i fjellet der, midt i mellom råhuken. Ja. I sånn snefot. Der har hun lagt hoa. Ja. Eller fått unga av vinteren. Så, og det andre, han kom til Videvei til han Bjørnes. Så gikk han til tre hytte, eller han kom til tredje hytte. Han har vært med to. Der hadde han flesk, og der hadde han margarin og sånne ting proviant. Der han slås ut vinduet og døren, og så han spiste opp margarin og fleske. Nei. Og noen kavringer som han hadde til sånne proviant. Så kom han til hytta der han Bjørnus var klokka 6. Og så røyste han seg på to og skal smekke til vinduet der også. Men tilfeldigvis så hadde han Bjørnus gevær, og så var det akkurat sånn luka ved siden av vinduet. Så han bare skjuter luka ifra, så fikk han. Det kan ja. Være tyen, altså, skal ta bjørn. Sånn på Gråhåken, det er også sånn en luka. Ja, altså, det er for å skyte bjørn. Mm-hmm. Ja. Det er for å skyte bjørn. Ja, ja, ja. Ja. Men du kan jo stille oss så fint ifra. Ja, ja. Ja. Da måtte nesten han bjørn spise greis, så ikke mer bjørn når han spiste ja. Opp maten han. Ja, du hører det også. Men det var de 25. oktober der. Han skrev til denne bjørn. Så det viser seg det at han har gått dit og midt i mellom sånn i første dagen av oktober. Og så kom han ut med ungene, der han lå midt i fjellet der, der hadde han hyet, for vi var oppe der hvor han hadde hyet. Men den første gangen han hadde vært ute var slutten av februar, da hadde han vært med bittesmå, altså, som der følelse. Ja, bare etter sporet. Ja. Så han kom tilbake igjen, han hadde vært flere ganger nede. Men den siste gangen da jeg så han, da var det 18. mars. Så var vi oppe med hier for å fotografere og se. Og, men man må ikke gå rett opp fra hier, men gå ved siden av, at ikke han kan hoppe på det. At hvis du går rett opp, så kan han hoppe på det. Ja. Men de ungene de satt så lenge at vi var ca. 200 meter ifra. Da gjorde hun mål, forferdelig mål til ungene, og fikk dem i hier. Og så vi dem ikke mer. Neida, da hatt jeg på dem, og vi fikk ikke fotografere eller noen ting. Nei, det stedet med dem, hun holdt dem gjemt. Vi hørte bare bløda i hyret. Ja. Ja, så vi stod bare, det var så kaldt også, det var den 18. mars. At vi skjønne skjer jo, det gjorde hun, men det var så kaldt ennå. Og så var hun der i hyret, så kunne hun være flere ganger ute og gjemt med det, for at vi tog trenere. Og den var i hyret der til den 5. april. Da hadde hun gått gjennom en sånn dal der, så kom ut den der mellom, du vet, det føltes som et lite vann der, liksom. På Videbeid der. Ja. Du vet jo hva dalen heter der. Jeg har ikke sett, så det er riktig mye på kartet. Det er vel. Ja. Hvordan det skal tales, hvor du kan se den i Sjøvast? Er det Fokdalen? Fokdalen? Ja, kanskje det. Det er 600 gamle graver, det. Ja, det stemmer. Ja. På utopia. Det er Svennedalen. Ja, ja. Ja. Akkurat, ja. Der kom han ut. Og så sette han kursen rett på Bangenhut. På Bangenhut? Ja, rett til Bangenhut. Så det var en hent av det. Ja. Vi gikk akkurat inn videre bare den gangen. Da hadde vi sluttet fangsten og skulle hitte til Isefjorden. Ja. Ja. Og sende fangsten og det. Så vi var da ferdig med vinteren for det året. Vet du for eksempel fra hvilken tid disse seks gravene er? Er det fra den tyske ekspedisjon den gang kapten Rutsche var med, eller er det fra russene? Nei, det kan være fra russetiden. Ja. Ja, for der er Russebo straks innfører der. Ja. Du så det, men det er liksom sånn, det var stier liksom på sånn laguntang eller noe sånt, så at det er mye, men jeg har funnet tigget seg inn, og det er så sporet av tomta. Men så det forandrer seg på klasser hvor at sjøen går over, for det er russegraven som har gått helt ut i havet. Ja. Så hei, for det har vært
Jeg hadde bygd hytta her på Kapross i 1924. Og den hytta måtte jeg følge slutt i 1936 fordi at jeg hadde, enda var det en, ja, en cirka 30 meter opp på landet jeg bygde opp. Men sjøen og alt hadde arbeidet så mye ut i marka og grunnen at den måtte flest opp. Mykje lenger opp. Ja da, så det henger det. Derfor hadde jeg vært der er tomt etter tre tomte der med stasjonsøya. Det var et kors, det har de politisk satt hjem. Det korset, ja. Så. Og de to hyttene, de er gått helt i sjøen. Men den ene, hun står så langt oppå at hun er enda. Jeg har funnet de er helt, du kan kanskje finne ved at jeg vet hvor de er. Du vet, ja. Så vet jeg ikke. Ja. Det er sånn det henger at det greves ut. At hvis det vært lite hus som vært bygd oppe i landet, så hvis det løs jo, så mye leirmark. Ja. Og ikke faste fjeller og stein. Så kan graves ut. Så det må ha. Så det er ganske langt oppe i landet, for det viser seg at vi sass. Det var vi første år vinter i sass. Så var det veldig giftig på. Vi lå med båten vi hadde, skjøyta som vi hadde den gang. Og vi lå vi bare cirka, ja, 200 meter fra land. Vi kunne bare, just nok for 50 på skjøyta. Og nå vil jeg ikke tale om, nå når den fjerde sjøet, så kan du ikke gå med en liten motor. Ja, det stemmer. Ja. Og det viser seg første hytta vi hadde der. Hun heter på nå, og vi så kort vei til da. Så det kan i tidens løp, men til den tiden at det blir så mye, så er det oppmuddret så mye bare stort leire og sand og stein som følger med isbræ og forskjellige sånt som legger seg på. Så du vet at det følger alltid det, sånn morene, at det kalver av bræ. Så det kan bli store steiner som følger med isen. Mm-hmm. Og den tina og den blir leggende oppe på sånne plasser. Så du kan godt være den plass som du tror at det er fin sandbund. Neste gang du kommer tilbake, kan det være en stor svær stein som kanskje blir tett helt tål. Ja. Men hvis det er løs leire, så kan du jo sukke jordens løp ned. Men første året, så blir det ikke sett annet. For at vinterstormen og dønningen og alt begynner å arbeide med det. Ja, okay. Så grever seg ned, de sa. Så til slutt så sukke det. Det er blant annet eksempel til. Ja, de har gått mye opp i Alpen nå. Ja. Og så, og de hele parrene var med, og han der var en vrien fyr å være sammen. Ja. Så det ble uenighet. Slik at han, da vi fikk til den skuta løs han Søren hadde i Sorgeberg, den 25. juli, skrøt vi ut. Båten døft, her skulle jeg den hele etter den, altså, var døft av hans skruesvart. Den hette egentlig, det norske navnet hette Sterling. Det var en sånn engelsk kutter som var kjøpt fra England. Så en Søren Kremmer, som seg hette. Og han Søren Kremmer, han skulle selge skruta den gangen først, 14 000 kroner til hans skruesvart. Men de hadde ikke penger å skaffe for å sunke. Men de fikk det låne på de betingelsene. Nå heter Jekla på hans betingelser, men han hadde selvfølgelig med en slags kontrakt på det, altså sånn at de skulle enten få lever tilbake med en liten betaling. Ja. Og vi to skuta løs og fikk henne med oss på Berga. Og så var vi det forferdelig med is i året. Ikke tale om, og vi greide ikke å komme over Hinnastoff og Lappetræet og til Nordlandet også, og undersøkte etter Skrødesand, de fire mannene som var der. Så det greide vi ikke, men så skulle vi forsøke å komme oss rundt til Østen hos Spitsberg. Og så gikk vi gjennom, helt til Fosterøya, der stoppet isen oss. Men så? Baby Elio, altså onkelen min, han Daniel, han førte skuta tilbake med en del av mannskapet hans, eller mannskapet hans. De hadde forlist han Theodor Lerner. De forliste, det var tyskland, de forliste, men de hadde Tromsø folk med seg. Og så hadde de, da han, var det tre doktorer som var med som sydøpere og skulle gå. Ja. Ja. Og der blant var det var en som heter Fillinger. Han har så vært med den der Nautilus. Han skulle være kjent i Tyskland. Ja. Og så var det en som heter Dr. Biler.
Han Dr. Biele, den tredje husker jeg ikke hva han heter. Men han var sånn, han var så filmfotograf. Ja. Ja, den gangen. Han hadde sånn stort tak, ja, og fotografert. Og så, så var de bitte uenige med han lærne, de ville ikke være sammen med han. Men han til Biele, vi hadde ikke plass til å kunne ta de andre også med oss. Men vi ville gjerne forlate. Ja. Og nok er det jo det, at han til Biele, Dr. Biele, han følte oss over fjellet. Så gikk vi i land på iskanten med Williamsøya og fastlandet. Ja. Og så gikk vi over breen, og så kom vi ned på postbreen i Teppersjøen. Ja. Den 8. august 1913. Og så, det var en onkel av meg som heter Johan. Og så var jeg med. Og så var det en Ellingsen som var ingeniør. Mm-hmm. Så vi kom da dit. Så, der nede, den 8. august. Og så han kastet en straks ut. Han som var leder for den norske ekspedisjonen, etter Sørens ekspedisjonen. Vi var altså fem stokker. Ja. Så gikk han straks ut, han Johan. De går ut langt. Ja. Og de kom seg over elva. Vi vant over Sassen elva. Ja. Og så kom de til Almen Bay. Og så telegraferte jeg etter en båt som heter Victoria av Tromsø. Det var første årene Arthur Levin, altså han var sønn til han gamle Levin som han kjøpte der som grua barnsbruket. Mm-hmm. Og han var student en gang. Ja. Og så kom de inn og hentet oss. Og så får vi reiste ut til Grønfjorden. Der hadde vi det pågået vårt legganse fra ekspedisjonen. Ja. Start. Og derfra gikk jo de båtene den gangen. Det var jo hovedsetet da for båtene oppå det fra Norge. Så var det sånn på skjøret av seg. Men nok er det jo det at vi, på samme tid som vi kom til Grønfjorden, så var nettopp den der Herzegovernes, den var kommet. Kom seg forbi isene gjennom, forbi forledeuken og kom seg. Så de kom akkurat på samme dato som vi kom til Grønfjorden. Og da gikk vi over på den skuta. Og da ble de med, altså, alle sammen. Mm-hmm. Og da kom vi til Tromsø, sånn i slutten av august. Ja. Ja. Så da begynner vi sånn å anse seg, da kom de på mer normal grunn. Og ja, ja. Altså, vet du at det her oppe kan jo virke, for det har jo alltid vært litt uenighet i sånne tilfeller. Ja, ja. Du vet, man blir for lenge sammen, ja, ja, så blir det alltid uenighet, for ja. Det har vi jo alltid hørt. Ja. For jeg har hørt om en tysk ekspedisjon som skulle reise til Sydpolen. Om det var Fillinger han heter. Ja. Ja, jeg tror det var noe sånt. Han skulle vist til Sydpolen. Eller det her han Frøde Strand, det var også meningen at de skulle til Sydpolen, eller til det området. Derfor skulle de prøve det her utstyret, så de hadde med seg det. Om det gikk an? Ja, om det gikk an. Det var brukbart. Og så hadde de hundene, men så det var saken det at det var hundene som ikke egnet seg. Det var Sandbærers hundene. Og så var det sånne snøherte hundene, og så er det ikke hva som skal rase det. Men når jeg har sett i det her hundene, og det passet ikke, sa han. De store Sandbærers hundene, de trengs så forferdelig mye mat. Ja. Ja, ja. Så det skulle så mye til, det er ikke greit å kjøre maten i stedet. Ja, ja. Derimot det små hundene og sånne grønlandshundene og sånt, eller det her, som gir hundene ifra. Ja, så det er hundene som egner seg for dette her. For ja. de har ikke det. De hårene er så stiv. Ja. At de klepper ikke sånne klepper i hårene, så de kan bli sår begge. De har lettere for å klare seg sånn. Sånn er det. For det er en jakthund. Jeg hadde jakthund med meg som kjører hund. Og det viser seg at man har en saks med seg som klipper. For det er sånne klepper. Hvis de skal slite det utkjøtt, så de sliter de seg sår. Så blir det sårbent. Ta det at de merker unna de der. For du vet at når du får noe sånt og du skal trekke, så vet du at det blir mennesker også. Hvis du får noe hardt i skoen eller noe sånt, ja, så knegg det på. Klart. Og sånn blir det med en hund også. Så det er lukte det at det ble sånne klepper. At jeg så han begynte å gnage. Så han begynte å gnage vekk det der. Mm-hmm. Bitte vekk kjøpt. De bruker det. Ja. Så vet du at så sliter han seg her. At de sliter hårene med. Og så tar det at det blir så blir det sår, og det blir bare rødkjøtt, så blir det sår. Men når du klepte vekk i det
gårdene og det der. Så ble de så snø i punnet at det kunne gå lang tid for at det, da. Ja. Ja da. Og enten det så kunne du også sy dem sånne ragger. Men du hadde vanskelighet. Kom! De hadde vanskelighet med de der raggerne. Så begynner vi. Og så hadde unga, for jeg har skottet på flaggstangen i Sassen, har jeg skottet ungen til den. Altså, efter fanenstangen i Sassen hadde den en jungen geschossen von dem Falken. Von dem, Den hat er in Biskaya-Hucken da geschossen und den Den in der Witbay? Ja. Und den in der Biskaya-Hucken und auf der Fahnenstange in Sassen? Ja. Den weißen in der Witbay und den die dunkle Form in Sassen und in und den Biskaya-Hucken. Ja. Wir haben sehen, eine in Sassen. Du kannst, du findest, er hat sechs Stück in Sassen. Men det är aldrig det längre. Det har jag också fått den här också. Ja, den har jag sett. I Gispa. Ja. Den vitten. Ja. Ja, för att när det var en tysker som fick köpa i sån ett av. Ja, och en deutscher hat so einen Kauf. Ja, har jag. Ja. Katte var det. Det var det. Det är långt. Nej, det är inte många år sedan. Jag tar det i 7-8-50 Ja. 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 Så det. Men det är massor som vill ha det. Det är flera museum som vill ha det. Har du sett i år någon där inne? Jag har sett, ja. Ja? Ja, jag har sett. Men du kan tala om det. Är det flera här som vill ha det? Ja. Men jag tycker det att skaffa det. Jag skulle skaffa ett till Tromsø museum. Jag tycker det att jag fått det. Jag har också sett Tromsø museum och en herrskap som har hållit mig fett. Ja. Ja. Så ja, ja. Har du sett yglar? Nej, inte här uppe. Det har jag inte gjort på tid. Nej, inte ens att det där. Nej, det har vi hjemme i Norge. I Norge? Ja. Jag är också en spetsen. Åh, det hade hett, ja. Det är Biskaya-hopen. Ja, ja. Ja, det kan nog hänga att den har varit där, ja. Också av andra sidan från... Diktion. Jotham. Hytta, det är en kopp. Ja, tillbaka han Christian Rave. Ja, Rüdiger Rave tog tillbaka så långt att det till. I mars. I mars. Och då var de så oeniga med de här, både han, de här andra tyskarna. Ja. Och Lindans norrmän. Så det var fem norrmän med. Men kocken döde på tur. Han døde i februar måned, så det begrov i juli måned, 25 juli. Vi begrov han der på, i Sørgefjord. I Sørgefjord? Ja. Og da, samme dagen da på, reiste vi med den der, så, her så gærmest. Ja. Og så gå over fjellet, altså. Og da var vi hadde kommet sånn at vi reiste hjem, og da kom den. Så då reser de ut utanför Tromsø, det där är tyskarna. Ja. Och han där, Dr. Bidin, hade vi massor av bilder som han sänkt oss. Ja. Expeditionen över land med oss och det ganska med den där Löwenskjöld, heter det båten. Löwenskjöld, ja. Heter det han, så han lärde mig. De förliste upp på Nordkapp. Ja. Och så rådde de i fangsbåt. Två fangsbåtar. Så kom så över hinna på stranden. Så vi, då vi fora året var färdiga att resa, så fick vi bara tillfälligtvis se dem på landet, vi såg något tält. Ja. Så hade vi kanske blivit balskade uppe i bänkar. Ja, vi hade kanske rosa framgångarna langs kysen. Mm. Ja, men det är ju mycket tungare, så det var helgat i nordost. Ja.
så de kom seg med til Troms. Og han, Søren Kremmer, som hadde sendt båten, han overtok båten da. Ja. Ja. Og siden hadde ikke vært sett noe til de der fire som riste. Men skjønne, det var jo det som var det gale, etter sitt nordmennene fortalte. At de ikke kastet årene, de ville ikke ha årene med seg. De hadde en fangstbåt og en kajak. Men så hadde de en hakapikk. Og så tog de oss for å berge kajakken ville reka gårde, så lå de og høgde sånne hakapikker. Du vet, det er sånn pikk der du vet, så de høgde isen for å holde seg frem. Og det høgde de kanskje, så sette de hold igjen. Så i tilfellet om de lempe kunne berge seg. Og så hadde de ikke året heller for å rose i land heller, det var det som ble tilskottet. Og så hadde de 10 hunder. Det er sånn, mest sånne, sånne sandbærer, tror jeg. Og så var det masse proviant som ville også på et løs, altså is og lå og drev i stor sværklore. Og så følger de så ble han vinn av landet, så drev de av året. Så de kom ikke til landet. Så det var ikke to året med seg, så kunne de kanskje ha tatt skottet hundene og så. Og så tatt proviant med seg i båten, og så lå de der. Men nå hadde de ikke året, så de kunne ikke berge seg helt. Så det var så forferdelig tålskott. Det var tålskott. Ja, det var liksom sånn, de ble uenighet med alt fra børjene. Ja. Det at de, planen var jo det, at når Vesti kom seg tilbake, så skulle jeg skuta gå til Korsfjord. Der skulle hun legge til i desember måned. Og de skulle ro med kajak over hinnoppe trædet. Og kom seg også gå land eller ro så langt som de kunne også, eller gå landet og komme til Korsfjord. Det var planen. Sånt var planen. Det var planen, ja. Og så skulle jeg reise hjem i desember måned. Så det har selvfølgelig gått, men du skjønner det at det var så sent, for den gang var det jo mye frost. Da frøs jo isen, han frøs jo allerede i midten av oktober, veldig og fast is. Så det var jo ikke gått, så de var jo ute i samme tid. Men de hadde jo ikke utstyr og mat. Men de kunne jo selvfølgelig, ja, det var jo den gangen så var jo en tysk ekspedisjon der, i Krossberg det året. Ja, ja. Tysk ekspedisjon? Ja, ja, det var en dotter. Vegne. Vegne? Ja, ja. Det hadde du vel hørt om. Ja. Ja. Han dotter Vegne da. Han var der, det var vel Skrev Zeppelin som hadde utrustet en sånn. Ja. Fordi at de angrep Zeppelin hadde utrustet forskjellige ekspedisjoner her. Ja. Der iblant hadde han en stasjon her på, med tre mann her på. På Holtanes. Nei. Ja. Nå er det fra 11 til 12. Ja, for meg som er etter 12, at det var Zeppelin da en ekspedisjon hatt med tre mann i de hotellene i Sykling, som han satte. Ja. Om forskjellig andre lett snart. Ja, ja. Så han satt Zeppelin nesten som en kopp, hvor er Zeppelin jo vist? Men det var ikke det, han mener at den ikke var den graf Zeppelin? Jo, det var greit. Ja, det måtte være det. Det måtte være det, for at han måtte være en som hadde mye penger. Jeg sa at filmfemmelsen har vist at jeg fulgte ikke hatt hatt. Ja, han Zeppelin var det jo det som laget det første luftskipet. Nei, det var ikke den Zeppelin. Det var ikke den. Det var ikke den Zeppelin, det bror da. Åja, det vet jeg. Det var en bror, en slekt var han. Ja, det vet jeg. Ja, så vant også. Ja. Fordi at de, og noen av det at de målte her, og vi fikk instrumenter, og vi overvintet i satsen en gang. Og vi fikk både termometer og termograf og barograf av dem. Og vi skrev ned alt, temperaturen. Og inn i satsen skrev ned her alt. Og det viste seg at det var fra 5 til 7 kuldegrader kaldere i satsen enn det var her. Ja. Det var de andonas, de instrumentene fra den i satsen. Det var 5-7 grader kaldere i dursnitt. Ja, for de hadde sånne veksel. Termometer som visste, hvis det var sånn piler, så du visste hvor mye kallet var natta. Så man så forandringer fra natta da. Ja. Så det, vi var så bedt, vi holdt det nøyaktig. Ja, det var ganske nøyaktig. Vi gjorde det bare for, de fikk ikke noe betaling for det, gjorde vi ikke. Vi gjorde det bare for at de skulle få på det. Ja. Da visste man selv også hvordan det var. Ja, men da fikk de noe betalt. Det var jo interessant selvfølgelig for dem å kunne komme hjem med et utbytte fra, for det var selvfølgelig mye godt privat, det der, slik at de der kan være, de var tre stokker. Ja, så vi var jo mye hos oss der, av og til noen gang. Det var jo amerikanere som arbeidet på han der, og da var vi jo kjent der, og jeg var jo kjent med han der,
vintersjef, han var engelskmann. Ja. Ja, han var i flere år her. Det var med. Mm-hmm. Nei, Manga. Manga. Ja. Fordi at onkelen min, han hadde flere brev fra han etter. Ja. Han var liksom fangstleder. Ja. Så jeg begynte ikke som fangstleder før i 1914. 1914? Ja. Begynte du som fangstleder? Da startet jeg på egen. Ja. På egen linje. Ja, og siden har jeg holdt ved. Ja. Jeg har vært her til i dag, så jeg skal reise. Ja. Ja. Så har jeg har hatt med meg 53 mann, alt i alt. Ja. Spårvinter. Ja. Og ingen har hverken vært syk, eller fått skade på noen måte. Alle kom i velberget hjem. Ja. Ja. Så det med at det skal jo godt gjøres at man har, etter så mange år, ja, vår vinter. Nå har jeg jo alltid hatt 37 år på fangst. 37 år? Ja. Og det har ikke hatt noen skade. Jeg har fått med meg pisa ved forrige verdenskrig. Ja. Og heller ingen skade. I 5 år. Så det har gått bra, altså. Ja. Jeg har ikke. Og nå er jeg på tur hjemme med Binni. Med Binni? Ja. Så om jeg kommer tilbake, da blir du jo ikke for å reise på fangst med deg. Ja, ja, ja. Du kommer Binni til Harstad? Du går til Binni til Harstad, så tar jeg, enten kommer det båt og henter meg med, henter materialen og så, ja, det som jeg har med meg. Eller så kjører du med to lastebiler. Og jeg har så mye å ha med meg. Mm-hmm. Du har jo landet her. Sengklær og alt mulig, og kokereskaper i alle hytter, så alle som kommer så kan de ta inn. Ja, ja. Ja, selv om hovedstasjonen, så blir det to romstående åpne, kjøkkenet også, sommer. Ja. Så det hvis du anseller, så får man nøyene av sysselmann. Ja. Ja. Så det er bare henvendelsen til sysselmann. Da hadde du levert deg, for eksempel, nøklene alle til sysselmann. Ja, nå skal jeg opp der i morgen, jeg oppgår da. Ja. Og så skal vi snakke med han, og så skal vi han til å være med innover oss på å si at det er ikke i orden fordi at det reiser så mye folk og ødelegger at vi vil ha det på å si det. Klart at han vet at det er det. Og i Bonahavna, der har vi vært nå i 4 dager. Der har vi vasket og gjort rent og gjort alt i orden. Lagt sammen all material som var løst der og tatt det. Og den materialen som jeg hadde brukt for det her tatt med meg hjem. Ja. Ja, og så lagt det sammen resten sett, så skulle se ordentlig ut. Mm-hmm. Foreløpig så har jeg 10 poly der inne, og det skal det russiske tenke. Ja. Ja. Enten blir det at de henter det nå for at jeg reiser, eller de tar det med seg hjem til noe. Ja, sånn har jeg ordnet det. Ja. Men fordi at, så det skulle være alt i orden, så nå kan jeg jo, og de husene på nordsiden, det har jeg jo 11 hytter alt i alt. 11 hytter inn på nordsiden? Ja. Og det ble, og de ble det, det er to brent. Det huset på Kaprosso og et midt i Lyftefjorden. Det ble brent, altså. Ja. Men nå, ettersom han deger seg, så mener han det at det må være tyskerne som lå der, for de har en stasjon der. Men de har bare petroleumsovner. Og det er en tysker som er på ramen der. Ja. Og det er de eneste tyskerne som vi kjenner til, som ikke er blitt hentet av og tatt hjem etter. De som falt ut. Han er de eneste. Mm. Han døde den 30. juni, ja. 1944. Ja. Ja. Han er, så du ser jo på pressen her at de foreldrene vil hvis ikke han, ja. Nei. Jeg spurte også i den sang, ja, på tysk heter det krigsgrevet Fürsorge. Ja. Så spurte jeg også, ja, når jeg reiste hit opp, for jeg fikk jo vite det at, ja, at det var en gravlag. Ja. Så skrev de tilbake, nei, at han ble der på ønske fra foreldrene og hans egen ønske, at han ville bli gravlag der oppe. Ja, vel, ja. Ja, når det er i orden, så var det jeg ville si, ja. At han er den eneste som, så jeg kan si, ja, derfor så synes jeg det, ja. Hvis at de vil ha ham hjem, så var det jo, det har jo helt, vi har jo en kaptein her, en norsk kaptein her. Ja. Som er begravet her. Han sa det at han hadde bare mora som levde. Og han hadde sagt til sin mor, han ville ønske å bli begravet til han falt. Ja. Det var Svalbard? Ja, ja. Så ble det Svalbard. Ja. Han begravet her. Mm. Ja. Hadde du egentlig også kontakt med Henry Rudi og ja, og også oss? Ja. Jaha. Men du har vintret aldri på Nørre Østlandet? Ja.
Du overvintret aldri på Nordøsten? Nei, det er fordi at av den grunnen at det er lite rev. Og så er det ikke noe veldig mye bjørn heller. Fordi at det er også noe, det henger også sammen med det at det er, på nordsiden spiser det ikke så mye som det er på østsiden. For at den isen som kommer ned her rundt Etsjøya og forbi Mellahopen og Etsjøya, den kommer både så tidlig, og så blir det større mengder av den, og der er for mye is faktisk. Så det blir for, så han følger is av den ytter isen for å komme til selvfangsten. Ja, det er jo det han lever av, og der er mest fuglen, og der er han spiser jo fuglen også, i Vesterfjellet. Men det er selvbestemt, og derfor ser man jo det er ingen, han Rudi han overvintret på Nordland. Han Rudi? I Rufjord. Ja. Og jeg kan ikke huske så sikkert, men jeg tror ikke det var mer sånn, en 20 bjørn han fikk, kanskje. Ja. Ja. Og derimot han lå på Halmonøya, så hadde han jo oppi 113, eller hva sånt. Ja. Ja. Så du ser det at det er der, og der er det som har fått mest bjørn. For han Rubak og han Nessan, de overvintret jo i 1958-59. Og de hadde jo 123. Og nå ser man jo de når det var i fjor, da var det jo lite is på hoppen. Det har vært et år før det, men de hadde også mye bjørn. Men i fjor hadde de 170 på hoppen. Men da var det mindre is. Og i år igjen så hadde det vært så mye mer is at det de har jo i forhold, de har jo fått seg, men de hadde jo 40. Og Bjørnøya hadde jo født med 17. Det er mer sjelden at det kommer underveld. Ja. Ja, det er sikkert, så det er derfor så. Det er det, derfor har man fått vært her da, så har man jo ikke behøvd å være så lenge, for da har man jo, for det var jo gode priser hele tiden. Ja. Tyskene kjøpte jo en masse ski i Norge til farma. Ja. Massevis av ski hele tiden, altså. Så det er jo virkelig Tyskland som har holdt priserne oppe med i forbindelsen av at det virkelig ble. Det er protection om de priserne og oppkøpene. Leipzig-markedet. Leipzig-markedet. Ja, det var veldig etterspørsel da. Og det tog de opp med. Så du legger det i russiske zoner, så derfor så kom ikke de med på markedet. Ja, ja, ja. Så det er jo bare, det er jo tyskere med å kjøpe nå også, men de er ikke så selvstendig fri heller som de bakker. Da var du hadde jo hele landet som hadde. Men nå er det jo en stor del av det. Det er jo nesten halve Tyskland som er. Ja, som er øst sånn. Ja, ja. Men vi får nå håpe at det blir tiden for andre sted som de kan. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Det er det jeg mener, at alle får sett. Ja da. Det skulle jo være riktig. Det som er berettiget. At de får alle spørsmål sett da. Og det er jo mange som, du ser jo, en del av det er østsiltene som er nu i, ja, som er rømt over til Vest-Tyskland, og de har jo sine slektinger der og alt mulig som er igjen, og de har jo ikke sånn som de har, etter sånn de forteller noe. Ja. Ja. Men hvordan, hva tror du han der som nu blir, etter han handler? Ja, som nu skal bli etter Alina. Ja. Jeg har flott på at det ikke kan han hette Skrøde. Nei, Ehart. Ehart, ja. Da er det spesielt, så Adenauer var ikke så en god politiker. Han er bedre enn Adenauer, mener han, men ikke så en god politiker. Nei, det tror jeg også. Ja, skatt, ja. Han har vært svært. En bedre menneske. En til bedre menneske. Han er bedre menneske, mener han. Ja, det er det jeg mener. Det har jeg forstått, at det vi har funnet, han har ikke fått så mye bedre, men at det som av og til man har hørt, så har jeg også. Så har jeg forstått det. Ja. Ja da. Og han, hvordan liker han som har vært i Norge, han i Berlin, han Borg. Philip Brandt. Ja, han Brandt. Ja, Brandt, ja. Willy Brandt. Ja, vi har møttet Philip Brandt i Littis. Han fyrer seg godt. Han er god, ja. Ja. Ja, det tror jeg også. Ja da, det har jeg forstått. Ja. Og han har en god kone, men. Ja, det kunne du prøve seg til. Ja da, så det er artig. Jeg vet, mange har hørt på han også, han snakket om det, så det. Og nå har du blitt enig om dette her greiene som vi, med det her, så det vil jo være bomben og i luften, så vi får håpe da at vi blir enig om det her gang også. Ja, det blir kjent.
wenn du irgendwie den Tempel nur von Atinioles und aufbügt, dann mindestens um die Töre in Menobile Expedition. Ja. Du Italiener, Mann und Kuhne, den bügen nur mindestens um die. Ja. Und die sind umgekommen in Nobile Expedition. Ja, so. Oh ja. Du warst ja den Gang außer mir gesandt, die Leute hätte den. Du warst ja mehr, ja. Oh. Vi hade 10 hundar och så var han som var här. Så var med mig som hundekörare. Han var bokhållare här på Stora Norske. Och italienare var om, inte sant? Ja, så var det 2 italienare. De var medbärare för att vi skulle kontrollera oss med allt möjligt. Ja. Och de gjorde ju inte något. Vi måste vänta på dem. Vi körde ut. Vi hade först ett boende vi lade ut över Skånesbyen. Ja. Och så när vi ett på Nordkapp och så körde över land ifrån Valbergfjorden och så ner i Rippfjorden. Vi startade en morgon och så det var inte, vi kunde inte se någonting. Men jag tänkte det att vi ska nu gå. Om vi går försiktigt så var helt tåket. Ja. Och vi gick och jag såg ingenting, jag gick bara till kompass. Och kom akkurat över fjällen och fin nedgång var det akkurat rätt, så det kunde ju gå omsäda var helt lyst. Så kom vi ner i fjorden. Ja. Och så körde vi nu ut när vi började komma så att vi kom till fjärran, så var det inte farligt. Då kunde vi nästan följa ett landet som fjorden är nog som ben utåret. Ja. Så det gick ganska bra. Så vi kom till Kaploven, då började han ha lätt i tåget. Och så körde vi till Skånesbyen och jag där så vi hade det första depågången, men vi hade ju 3 depåer i skulden, så vi hade med på släden. Och så proviant att köra. Vi hade ju rutthusen för en månad. Och så var vi först ut på Skålesbyhöja och där lade vi först. Och så körde vi därifrån förbi Kastrinshöja och så ut till Nordkamp. Och där lade vi ett. Och så tillbaka igen till Skålesbyhöja. Och så startade vi och så lade vi ut ett depå på den med Kaplatan. Och så körde vi då upp förbi Kafka Frede och så över land där mot Tovefjorden. Och så Och så körde vi så hade vi det hela. Då hade vi fått det hela italienarna med oss. Och ifrån Bragansa. Och så följde de med och de bad om att äta mer och mer. Ja. Så skötte vi. Så kom det en björn där förbi Kaplatan och sa det att han Tannberg att de ska skjuta ner. Så la han sig bakom en is. Ja, så sa han att vi hade lagt ett tag nu i den depåen så att vi inte stod på och fick han gå upp och skjuta ner. Så sköt vi ner. Och vi hade han med oss och då på det fint. Späckan var ett gott i toan så han var lätt. Och så körde vi tvärs över Dörrfjorden och så på ingen sida repade jag. Och så tältade vi där. Och låg där i flera timmar. Och så var det tillbaka igen och letade det med det. Jag började bli skojda. Så du skjönade det. Att jag inte tagit på spåren dem. Så jag inte funnit med det. Nej. Då hade gått. Började och tog jag och gått. De hade inte vett att följa spåren efter oss. Så du skulle ha följt våra spår kanske. Var bra tullat. Ja. Så att återhållet vi hade kört i flera timmar. En 10-12 timmar, så måste vi tillbaka 5-6 timmar för att hämta den. Ja, hvorfor gjorde de det? Ja, och så vet du, så måste vi då, med det att vi hade då vilt lite där. Ja. Så måste vi, det var vilt längre där som vi behövde. För att då skulle de inte vilja sig ut i den kanalen. För då startade jag. Ja. Så kom vi då till, så startade vi då. Vi var nu utfitt. Jag var uppe i fjällen och såg att det är isen och såg att det var löjs is och så skulle det vara fast is. För att se någon gång att vi skulle lägga oss ner något i isen. Och så var vi uppe på Berantanberg. Vi var ju utfitt vi. Men den peningen det såg vi för vi skulle inte väcka den var. Att vi skulle så gått ut och se om det inte det. Men de fick något mer för det. De fick ett gång. Och så gick vi då. Och så gick vi då till där Kaplun. Där hade det där la vi igen några grejer där också. Vi hade det på ut tillbaka med. Så vi hade så mycket. Där måste vi komma tillbaka.
Og så gikk vi da langs med landet, og så inn i den veien der. Med Kaplogen. Og inn over der, så over bre, eller sånne. Og vi så jo det at de her fjordene, de var jo helt, de var jo mye lenger som det var på kartet. Det var jo bare sånne små bokter som ble. Så det viser jo at, at de var jo helt, helt galt kart. Men så, så gikk vi da over fjorden der, og kom. Så kjørte vi helt til Kaplismitt. Og da så vi det at det kunne ikke komme lenger, for det var bare løsning. Og isen var for små å gå. Så det var alt for farlig å dra over. Så vi... Nå kan du det at vi jobbet det der, at vi så jo det, og så han... Han der Varming og han der Hollenderen, han Van Dongen, de hadde jo dratt av gårde, og de kom hverken natter ifram, så... Så de ville legge han seg på... Karl i Tomsesøya, der ute. Og der vil de jo... Der vil de jo hente av plassen. Så fett, så ble det en hund som ble, eller det var to hunder som ble igjen, som stod på den gårde. Antallet hadde blitt så lite mat for det, at de hadde lite mat oppe. Du vet at så hadde hundene stod på den gårde der. Ja. Så de kom ikke mer. Hvis de styrsultet seg for det, ja. Og du vet også om hvor kræsene de kom? Ja, da gikk de hvor kræsene, for da hadde kræsene tatt det der bolagpartiet som var de gjenlivet. Da var han Nobby. Ja, Nobby var jo hentet. Ja. Ja. Og så gikk det, så kom det da, og da lå jo vi ombord i Braganza. Utfor mellom kroppplatene og nede der Skådespyrøya. Og så ble det hele to italienere med på nytt igjen, men da var jeg alene med. Og så gikk jeg, så ble det sånn mye sånn løsig, så ble jeg så langt på våren at han begynte å bli hold og tært og alt mulig. Og jeg hadde en hel del å bære også, så det ble tungt. Men jeg hoppet nå over flak fra flak til flak og kom til land, og du vet at de der karrene, de hadde ikke noe øvelse i seg. Jeg lå under lammene ved teltet, men jeg så dem i kikken fra fjellet, så jeg var av og til oppi og så. Og så så jeg dem nærmere, så det ble mange, mange timer der for eksempel. Og så lå vi der til vi så at krasen kom, og så var det krig i fjord. Etterfor at et russisk fly på fem mann, så hadde nødlandet på en måte der i skøyta. Og så hadde de forslått propellen og skadet på ene vengen, så de kunne ikke lett igjen. Så måtte krasen inn og hente dem. Og så gikk jeg, og jeg var inn til italiener, inn over der, sånn at vi skulle, det var jo meningen at vi skulle unnsette til det her. Til de her russene. Men du skjønner at med det at de ble så sen, at de måtte vente på dem, så gikk jo flere timer bort. Så de måtte jo hvile seg ut. Og så gikk det, så var isen brekt og dårlig frem med landet, så gikk jeg over fjellet. Det var jo ingen plass, så hadde jeg ikke gått, men du vet, alt som jeg var vant til å gå, så fant jeg jo frem like godt som det har gått der før. Ja. Og så kom jeg innover, så det så, så det var kommet så langt at det var kanskje 3 kilometer igjen. Så det skulle slakke av, for jeg skulle se hva de her kramene nu gjør. Jeg hadde så begynt å pikke på å gå, men så tenkte jeg bare, skal jeg bare sette fart av. Og så kom jeg til flyet før at de kom. Og det første jeg fikk, det var et glass kammer, og så et glass med vodka. Ja, då fick jag det så mycket åska så jag ville ha, jag ville inte ha så mycket när jag hade gått lite, ja. Men jag tog ett par länkar för det, jag skulle liksom, att det skulle mest förstå att det inte skulle vara det. Ja då. Och så kom jag nog bli glad till, och så gick det nu hela tiden för de fick ordna till för att ta fly ombord, och så det var lite vanskelig med det, att de fick ta ombord. Så det ble omtrent i en par døgn han ble ombord i klassen. Ja. Så ble det til det at så fikk jeg egen rom. Og den visste man jo overalt i gjennom, hva de helt nede i kroppen og mellom kjela ombord i klassen, og visste jo sånn alt maskineri og hele greia. Og så fikk jeg egen rom, lugar. Og så står han, Lenin,
som det där gissehus, så står han och tror man där kommer in. Så jag ville det aldrig ni. Ja. Men vi är gott mot honom, väldigt gott mot honom. Ja, det skulle öppna och väldigt högt och kräst. Ja, väldigt, väldigt fint. Ett stort bord på tvärra. Framför liksom själv kommandobroen. Ja. Ja. Och så kassa på mellandäcken nere. Ja. Har du vet med när de tog om på de två italienarna, den Zaccio de Mariano, har du då inte vet med? De var på dem bord, ja. Har du sett dem? Ja, jag såg dem. Ja. Ja. För det är han som den ene karen, han såg väldigt, ja, som att han har gott sett med, ja. Att han har spist gott. Och, ja, för att som jag har hört så sa han det att den ene skulle ha inte spist på 10 dagar eller vad det var. Och det andra bara 3. Som ja, det går ju det ryktet att de skulle ha spist upp den Malmgren, den svenska. Ja, ja, det var nu det som tror du att det kan vara möjligt? Det kan ju, det kan man inte påstå akkurat, det kan man ju inte påstå, nej men det kunde vara en möjlighet för det, för det var nog så rart att som Skandinavia så har ju både svenskarna och norskan varit uthållande folk och det har inte varit sista sig i ett år. Nej, så det syntes nog så. Nog så rart. Ja. Ja. Och liggdans med klären, så förtämte de att han att de hade stövlarna i tagen och några klär. Och så var det rara med det att både guldringen och dagboka hans, den kom heller inte den. Och det så. Mm. Och nu har de ju uppgett det där då de tog ryssarna tog ett flyfoto. Ja. Men det hade de ju uppgett att det var täppen som var nappen. Mm. Så det där, det kan man ju inte. Jag vet inte akkurat, men det är ju vanskelig att ta det sen som. Ja. Så, men det hörs ju nog så. Och så rart. Ja, klart jag tyckte det. Ja. Och då vi då var färdiga och gick ut därifrån. Så kom hon ut till Braganza. Och hon låg fast. Och isen var så pass tätt då. Ja. Och det var inte någon så stark maskin heller. Den gång mot en ny bit. Mm. Så spårade de. Russen om att det kunde bli talat på släp. Nej, så var han en gammal skeppare och han nekta att han ville, för de mente dem det att de ville bevega, att de måste bevega. Mm-hmm. Så gjorde han bara det på det viset att, det var ju, då stod jag och så på det. Så gjorde bara Krasin, han gjorde sånne svängar, förstår du. Sån zigzag-svängar. Mm-hmm. Så vet du, så gick du isen, så tätta isen, så blev vi liggande. Så blev vi liggande 3-4 dagar efter att den var kommit ut. Nej. Men vi har släppt, så har vi fått ut det på samma tid krasigt. Så hade vi ju, men vi, det jag kände, hade ju 50 kronor om dagen en gång. Det var ju god betalning. Mm. Så att det känns ju att 200 kronor extra. Ja. Så det var ju, alltså vi hade ju gått, det var inte det. Men det var, vi kom tillbaka så hade den turen. Då var det, var hundarbenen, de var så sår, förstår du. De la sig ned i det där som vi hade på borti Bävlingsunnen. Där hade vi depå på den där morgskytten där. Mm. Där var en gammal fångstyrta, att han Johan Sigurd hade om sig. Och den hade vi så station där, depå. Ja. Ja. Och vi fick bara hundar. Vi hade 10 hundar, så var det väl 2 som var ordentligt, de följde med oss. Men vi släppte den ju lös, så att de kunde inte få helt huset. Och så, de andra låg vi lägga i 3 dagar. Men vi la dem så att vi band dem fast alltså, på så, i alltså, tamparna. Och så de låg, men de hade inte rört sig mycket, för men hver dag var det mat. Men vi såg att de begynte att gro så mycket, de kunde inte tröpa oss ner. Bara på avbära. Nej, för då det skar så i tasnen, för vi tar så natta så han kallar så det blir. Ja, det skar. Så de låg där i 3 dagar för att de kunde ta den därifrån. Och så hade han sett att ta den med oss. Och så satte han fast dem i huset. Inte rätt då. Det var ganska kommentat. Ja. Hade du ändå känt den... Nej, just nu har ni inte den gamla ishapskyppen från Alta.
Oh ja, han er han Jan Karl Vekkola. Er det Hamari? Oh, Hamari, ja. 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 Hamari. Var ikke han sånn en ishavskong eller hvordan? Ja, det er det. Han måtte også mange til, men virker det han der mest, den største ishavskongen de har der, det er han, Karl Vekkola. Han var 92 år mest i fjor. Nei, ja, men han, jeg tror han døde nå. Han døde, ja. Jeg leste det i Vestfinnmark Arbeiderblad. Han døde nå i vinteren, eller våren. Vi får jo den Vestfinnmarken til Tyskland, og da leste jeg det. Jeg har gjemt det, jeg har også det der bladet. Ja. Jeg har gjemt det bladet, hvor han var i Oslo. Ja. I radioen der. Ja. Og så de skriver de om han. Han hadde to sønner. Altså, de var fem generasjoner. Altså, som var fotografert om. Ja. Ja, fem generasjoner. Det står også i Eismerkönig, det grøste, det blir kollat, og det er Svarnens Gørgvisnet som flyr og stønn. Det var fem generasjoner sendt av en foto, den andre. Ja, og jenten de var fotograferte, kona og lente, ja. Og jenten de var fotograferte, og så har oppgitt alle på de der. Ja. Og så deres barn, de alt i alt så tror det var nok over 400 år, altså. Og de kinder til sammen var over 400 år, altså, kom det. Han var først for meg, som han har spilt med ham, med dem hele meg. Jeg tror vi har vist genug problemet, hva? Nå skal vi lage, hvis du har lyst til å lage foto av oss tre til sammen ute. Har du lyst til det? Ja. At vi lager et bilde fra oss tre til sammen? Ja. Ja, da gjør vi det. Ja, det har jeg lyst til. Det kan være, det var jo morsomt det. Ja. Ja. Ja, samme sprint. Ja. Ja, fällt uns nichts. Nein. Nein. Ich hab das schon immer gesehen. Ja, ich hab's heute beerdet. Ja, so war. Ja. Ja. Ja, ich bin auch für Sie beerdet. Ich bin nur letzte Woche da. Letzte Woche? Kurz. Kurz. Bis wohl? Ja, das ist ja wichtig. Hast du schon gehabt, denn? Nein. Na, warum? Das ist ja nicht mehr Spaß. Wenn du das nicht mehr weißt, weil du nicht mehr hast, hast du gerade.